Hej tid, vi får börja nu. Vi får börja vid att synja en sang samman. Det blir djupt och synd. Så du är välkommen att sätta dig. Eller stanna. Välkommen ungdomsstevne ta nästa dag för det. Och vi får bara köra och göra allt det. Ja, ska bli välkommen. Det kom alla vägen förfra och alla stan oj för framan ja. Och vi får ha en experience skrande för tal för jag kan just och
solsang fra Dort Isaksen. Men først så kommer Irti av Bjørbøn. Gå god, det er for den dag, det er for at vi alltid kommer til å stå nærmere. Jeg bider for ungdomsstevne, at han må være til sikning for nek, og at årene tja, jeg kan jo små være for her, og at du må åpne gjørsene til åkken, så vi tar at det store sier for åkken. Takk for at du sender Jesus, og det gjør for åkken, i Jesu navn. Amen. Vi får synge noen sang sammen, og den første vil Blessed be your name. Velkommen, Røsendekon. Blessed be your name. Blessed be your name. When I'm found in the desert place, though I walk through the wilderness, blessed be your name. Every blessing you pour out, I'll turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be your name. When the sun's shining down on me, when the world's all as it should be, blessed be your name. Blessed be your name. On the road marked with suffering, though there's pain in the offering, blessed be your name. Every blessing you pour out, I'll turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed
skål Menga fer Tvin gava hevur gripet meg Og så hon gripur meg nu Og så hon gripur meg nu After nu hygge at han kross som te bær Ei maktoria nei I hjärsta vendest du I meg After et takje After vil djeva mot Nu du og pliktur til ta hagstunder Himmelsens kongur Her kjøttet skal stann Men jeg kan I øyne gliast At håndtøy kan halda meg nu At håndtøy kan halda meg nu After nu hygge at han kross som te bær Ei maktoria nei I hjärsta vendest du I meg After et takje After vil djeva mot Tære sier takk Tære sier takk Tære sier takk Min god Tære sier takk Tære sier takk Tære sier takk Min After nu hygge at han kross som te bær Ei maktoria nei I hjärsta vendest du I meg After et takje After vil djeva mot Så er en J.J. som jeg taler, så får vi det synge min søde god. Jeg husker bare, jeg minner det om å minnes, eller husker om årene, det sier at vi gjør okra liv til okra lørre smi, at vi leder god forme okra liv, og det er ikke alltid vi som skulle ha planer, men at god kan ha sin perfekta plan til okra. Min søte god Frelsare kære Hvis han min det tøyn og tu løyer med At tøyn kallar av meg, hvor ser nær
Okej. Sådan. Alltså jag gör så det vill jag så det spjöd lustat mig kvällt men nu mod lustat mig. Hej kunde du lägga så vi försökte lutra vatten. Är lei? Fina så slä. Det är det var ett glas och en affär när alltså därför om jag efter möte fallt så stort. No. Men så börjar vi i Jörskvölde. Hur snägt att du minnas det att ta som Jörskvölde? Ta så om okej? Vad det? Ja, tajter. Men se. Och kvällor evne hetta vikskifte. Väldigt. Og vi tar så i jar om färre nere fjallet, ja. Og det var grunda av Matteus 28, ja, og slumman nere på 16 veldet. Og i kvöld, hvis jeg tar så om 16 i Jörskvöld, hver råkna vi for, hva vers for jeg tar som i kvöld? Ordentlig til lager det, veldet. Og det var evne verer i kvöld færre nyer av knøyene. I Jörskvöld var det færre nyen av fjallet, og i kvöld var det så færre nyer av knøyene. Anna kvöld var det så færre ut i at han høymen, det var grunnet av vers 18 og 20, og så sunne kvölden, vi har sørste talen, og det blir så færdig ut vi honom. Ok? Og det blir grunn av at det som stender i Matteus 28, hva er det veldig tur. Yes. Ok. Det her det bygger vi i Italien, så det er halvt det vatt, men det var ikke gjort det. Det var ikke det. Ikke for å løpe noe i år, ok? Fint. Men, ja, ok. Vi leser at, altså, ok, så etter Jörskvöld var det færre nyen av fjallet, kvöld var det færre nyer av knøyene, andre kvöld var det færre ut, og så sånne kvöld var det færre vi honom. Så i kvöld færre nyer av knøyene, ta ut og sjå han leser vidt, tilbøter han, men sommer i ost. Ok, at det tilbe, det er mest, det er det greske ordet. Hvordan er det at du har grekst? Come on, lydsender, da. Nei, det får jeg ikke gjøre det. Bare lov meg, hvis du lærer en grekst, ikke på nørdagslivet, ok? Men det er altså at i verden til at tilbe, som jeg skriver her på, at det er at vise viring ved at tvøyta seg fram etter rommon, til at luta lokk, til at litt lokk, til at tilbe, og du kallar det her at færre nyer av knøyene. Og det som er røyne sivest her er at vi må få et forhold til Herren, hver vi forelsker i Herren, hver vi sutja hvordan større og han er. Bøttene jokken, vi har 3 bøttene, altså vaksen bøttene nå, altså det er 30 noen, altså så ikke 30 noen nå, men de var født, alle 3 var født i USA, men vokste opp av Filipsøysene. Og jeg rønte så å lære det i først, men ikke først, så går det klaksesmal, men jeg lærte først at det gikk rævlig et eller annet, fattelig ikke. Særlig Heidi, hun tomte iver høvrig. Hon blev nästan oförnärmad hvis jag rönt jag säger också innan först. Hon vill inte höra det. Inte tala om. Och det är helt av faktiskt till hon var 18 år gammal. Inte. Ta hon 18 år möter hon en havnadrönch. Och det som pappa inte är klar i 18 år, det är klar i en havnadrönch på några få månader. Jag var nästa tänker en havnadrönch.
Men vad ska göra månen? Ja? Och det som ger månen andaliga det samma. Det att vi måste så kan säga förälska oss och i Herren. Det här som för att göra det möjligt att hålla av. Okej? Och jag tror när hade varit tusentals, miljontals av unga tryggvande som har sagt inte tjäna Herren. Och så hände forskjellige liv och så blev det väck. Det är förhållsvis få som blev vi. Okej? Och blev vi och blev vi och blev vi. Och det som ger månen är att grund för kvui ut att ge oss är att det är verkligen ångande färre, om man så säga, nira knöjen. Det är ångande se Herren för hur stor och han är. Och tog gevas det, ja. Och inte någon vet vad ligger framman, så någon nog det på. Men vi det att det är inte alla möjliga rönder för framman. Det är inte alla möjliga skuffelse för framman. Och det är så lätt att geva så säga, vad ska nu tog mig inte mer. Och det som Herren önskar är att vi blir tryggvande som bliva vi till en verklighet att ett andaliga livet till ett andaliga livet till ett längt luttne av som löj. Har du det? Ett andaliga livet är ett längt luttne av som löj. Se där, vad är andaliga livet? Okej. Och ett längt luttne av som löj. Okej? Det är inte bara ett upplopp som är spännande nog för och så. Färdigt. Nej. Och för ska det vara möjligt så må vi vara folk som färra nyer av knöjen. Nu, Arnfra vi är, bara till vi tillbyan, det här mestjer att visa viren vi har tvöjdat fram att rammorna. Italien, ta det första möte, så är det bara samkommet säger att du måste ödla kjolkan. Eller det som faktiskt du gärst, du går kjolkan till här mot kjolkan till tajmon, så måste du lycka mot tajmon. Och det gärst du ödla, så inte bara det här och det är skund var bäst det. Nej. Du ska, och det är till samkommet säger, ja. Det är alltså, det är bara hur man gör det. Jag snackar om som är i möte i Ryssland. Han grejer det, han i Ryssland det här med det du måste det alltså. Av varandra alltså. Och då inte alla som kommer att vita, han blev så ölen ser och klaveren och lite. Han vill inte måste näka så han åkte klaveren och så det ungen åkte så ut. Men alltså Italien är det alltså det gör man måste ha kyrkan där. Och det var det samma att ta emot nyhetsmätt, ja. Kvar du måste ha kyrkan på maten. Men visst det var onkel som var näck haggre än du. Hvis man lyser haggre så måste jag ha kyrkan faktiskt. Men hvis jag var näck haggre än du så gör det att du kastar det fram en rammon för den. Och det var kalla att tillbe. Och let me see here. Okay. Ja. Så tittar vi här. Så läser vi här, han säger i vers 16 att ta i tor sjå han tillbåder han. Vad var det som gjorde man? När var det att tor tillbåder han? Det var ta i tor sjå han. Og vi ikke okkon, det er mulig ikke okkon at sudja herran, okkon på samme måte som tar sjøjan, men troar eie okkara, vi må, hva var det synes jo som det skulle han, synes jo enn, vent ut eie akkon, Jesus. Mens Peter, han stod ut av vattnet, kjekk, ta han, sa av Jesus. Det var ta ut hår, så han, at tar tilbå han. Det var ta og tar tilbå. Det var ta i egene var fest av herran sjølvana. Og på jeg nå, at her har vi slett ikke vært her på. Ta og tar sjå han. Og i kjørskvaldet så har jeg alt skrivet nye og printet ut. Det skulle jeg kanskje gjøre det kveld, så ikke her, men de får gjøre meg, ja. Det
Okej, det som gjør det var at du tilbød han. Hvis først i Matteus 2, om vismennene, at han skjøtte hver konger jødene som fødder vid dessa skjøttene hans her Estri, og kommer her at tilbe han. Så sendte han der til Betlehem og sier, færre og spyrje gjøtla om vattnet, og ta det da funnet til å lete meg vite av, så øysen jeg kan komme tilbe. Og så var det 11, tar først inn i huset og så vattnet i Maurtes, Mario, og hva gjør det? Tar fotle nyer og tar tilbe til, og la de oppgamselstunner og offra til gaver, god, røydelse og mirra. Så spyrje Matteus evangeliet, ja. Og boken ender vi at lærersvannerne tar sjå herran og tar tilbå herran. Og det hva andalige liv dreier seg om. Det at tilbe herran. Jeg vet folk som kastar dere fram et rom om fyrjon. Vi vet folk som fer nira knøyene og i tilbe han. Jeg vet hava se herran og vi hava se gosse staurer og i herren Ser dit? Jeg ser gosse staurer han og kastar vi dere ned i fyrjon og vi tilbe han. Og jeg ser gosse staurer han og ljósen av gosse syndafull vi gosse lyde vel vi Paulus, han skriver til grunnmenn at han sier av alle apostlene den sørst. Så når han skjøttene, så skriver han til Efesusmenn. Han var skrevet, altså, jeg sier det, men verla kan han av alle høylove i det minste. Det ikke, altså, glem apostlene, alle høylove. Nå i det minste, nå er han blitt enda minne, ja. Og så når han skjøttene, nå skriver han for Timotheus-brev, så når han var skrevet, at det passer helt ikke ordentlig, at den største av alle syndere. Nærre han kom av gode, langere han levde som en tilbjære, minne ble han i sin egen egen. Ser jeg dit? Det var ikke det at han ble veldig nøy. Han sa hvordan lydig han hei på oss. Og det det som hendte i okken, at langere vi har egene vend av Jesus. Mer og mer for det en god for okken, hvordan rævlig vi Vi bor jo i Fromskån og Nekvar, og i Fromskån her alt fuktet, og til rævlig ring for klæene, hvis det bøker, så blir det måttner, men man bor her, og man må også slett om det. Så platt vi ferdig til Manila, altså, ja, for det ble vekk og sendt der, for Manila, og så hukte det klæene til åkken til vi opp. Og det hvordan rævlig klæene til åkken så ut. Det ble det slett ikke vært i Fromskålen. Det her var ødt så ulært. Men da vi kom til Størbøyene, så voff, at her kom slett ikke, det slett skillet for bøyene, det så rævlig ut, altså. Og til det samme, altså hver ui, til det nærre vi kommer godt, må jeg suttje vid. Ønsk. Og til alt av nøy. Det bare han som gjør monen. Og til hender, ta ui vid, suttje han og tilbe han. Men så stender at, ja, står tilbe han, men så stender det, men sommer i vast. Sommer av dem i vast. Jeg vet ikke hvordan hva tekken strujas vi Iva. Personlig en sånn person som sammensettende som at jeg en Ivan og Thomas. Alltid være en sånn Ivan og Thomas. Og trygg. Ja, jeg trygg var det, men trygg, vi strujas trygg. Altså faktisk hver jeg holdt ærlig ved det, ok? Altså, jeg kom til nye støv. Om grannar sagt det, jeg kom til nye støv. At vi laget så tenkte jeg nekk møyre trygg var ateist enn å være kristen. Ok? Og jeg en kristen, og jeg simpelt enn jeg ikke noen jeg trygg til å være ateist, altså. Så jeg er en som er større trygg og alt det der. Så jeg kanskje tåre å være ateist, men jeg var ikke trygg, men jeg var så ikke at jeg en kristen. Altså, man kan iva som så reelle nekk, va? Og jeg halde at verlagan, altså Bibelen, det som Bibelen sier, gir mest mening. Men likevel så færger jeg løyvi, og i strøyest vi
vi Iva, han. Og det råkner vi til negva tekkon, som strøyes vi det. Og det er i ordan. Det er i ordan å være ærlig og videre vaskvett. Ja, jeg strøyes vi det. Det er hver jeg er jo, så ser jeg sammansetter, ja. Men her er løyvet du, ja. Men altså, vet jo også at ja, altså, jeg strøys møyre av hiva hvis jeg var en adjist enn vi tryggvann. Du tar jo så slett i vil høvranga møyning, altså. Men til strøys vi hiva, han. Og det er veldig avverst at hvor ofte at her vi er tilbya og iva er knutt for karnøren. At tar tilbya, men sommer iva oss. Minst ta og Jesus kom, han kom gengande i vattnen, og tar ødnavever, og Peter, han kom gengande imot Jesus, minst du ikke av vattnen, og så får han hittet alt noen, og han får søkka, bare for å bo i farsen vi er hvor var det Peter sagt? Han sa alt den der, hver halve tid er lettere, a genga av vattnet at det stidlig at det er alder. Jeg har hatt så litt mening det gjør ofte til du som givast, da. Onkel Sven, du søkker, altså, det er ikke nok så lett å genga vattnet hvis det er stidlig, men jeg tror ikke hvis det er alder, altså. Men så bort er vanttrykk, ja. Men det stender her i øren, i øyne tredje, tro tredje, alt for åt, ratte Jesus ut håndene, tog i han, og sier vi han kvart, to troar var ikke, hvor i veis to, ta det var kommet inn i baten, meka han mynden, men tar som av baten var fotlen i 470, sannelig er du god. Vi gjør noen, det struttes i Iva, samt som det tilbør. Ok? Og det er ikke nekken okken, det er så svært løyvi, og det er funnet jordan. Jeg hørte en andakt i Sjønlarsmån, for sin svigane, Paul Skårene han tog seg med det ved Iva. Han sier til nek som folkene at Ivast. Vi kvart er det simpelthen manglande opplysninger. Vi hører akkurat, men vi har ikke alltid så Iva hvis det når det passer. Kvart kan det være filosofisk, grunnleggende skepsis om endamal og møyning ved løyven og allhøymen og alt det. Og kanskje at du ganger skole og hørt. Og til funnet at du først ikke gjør denne prosessene. At du Ivast, da. Og kvart kan det være vannbrott, større sirkulære hendingar løyven, så som sjuka, deie, misbruk, og være svitjen og framveis. Kjenner jeg en drang som opplevde til at papen, som øyne var en framtrakkende med over samkomne, han romte fra familien, fikk seg nødja kone, og drang seg, jeg vet ikke om trykker han så langt. Det er kilemann, og han fyrir jøkken, at det er for tekkene tog jeg kommer fyrir kjatter. Og tekkene var i kvart, og kvart, hva skal det være? Svønmangel. Kvart er bare, vi er bare simpelthen for møv, og så skal vi ikke. Og det kan gjøre alt møvlig merkelig vi åkken, altså, at gos vi er simpelthen likende, ikke vel fyrir, ja. Og kvart er det bare parstre bunast, at du kan oppvaksen her på Bethesda, og du kan ikke sundagsskole, og du kan ikke ungdomsmøte, og det er bare veren, og det gjør alt møyning, så flytter du heimanifra, og nå sier du, vet du hva? Jeg vet ikke om ordentlig er tryggvesen her som jeg tror for, og det er en prosess som du kan stjøkne. Men, har du lært at livet av knøvene, har du lært at for nyr av knøyene, så kan du få stjøkne alt det her og møte sterskere. Ok? Ser du det? Og ta det kommer at hikker det av løyven som bare en eggløyer, hikker det utenfra og du drar inn så kan det ikke. Men hvis du lever av knøven, så er det leie at Ivi kommer forskjellig seg fra. Du kommer alltid atter til Herren. Det som et øye gjør er at ta og i rønter kommer løyven, ok? Så jeg tror det her. Herren er her. Og så rønten her. Så må så omgått lade røntene komme middelen til Herren. Du leder Ivan og alt det som kommer, lade det være hesa så inne. Så hvis det hender, så tror jeg det er i Herren.
Men hvis du løyver Ivan og vantrunn og alt det som kommer inn, og kom hesa så inna, så vil du krøstet bortfærra. Ser det? Så løyv du som kommer, løyv ikke kom middel til herran, men løyv du helder at krøstet er nær i herran. Ok? Alt som fær til nira knøyene er godt fyrt. Ok? Så hvis jenten gjør det livet, og du finner jeg knøven og blir god om hjelp, hadde jeg veldig gjør det livet. Altså, alt som ferdig nira knøyen, og ferdig å komme nær i herren, det er godt. Ok? Så løyv du som hender, ikke å komme middelen til å herren, løyv du heldre å komme hesa sjøen, og så tar han hva nær i herren. Og du kan oppleve han som du omgående har opplevd han før. Ta i det sjå han stender, ta i det sjå han tilbøter. Ja, som riva oss, men det tilbøter allikevel. Av frummalen så at året ivast, det er distas, så sier det. Jeg støyler det kommer å møte og frutja kveld, og høyre greskåret i distas. Fantastisk. Onkel sagt at det her brukar grekst. Det sier jeg faktisk. Ok, onkel sier at det her brukar grekst. Det som brukar underboks, det er godt å gjøre det, men ikke la dem så gjøre det, ok? Så vi får ikke utdypning i det greske her, men til å lykke avhåverst at det her til rikva åren som brukt i Nytestamentet, som brukt for et år i at ivast. Og det her året som brukt her på en, det mest man vet ikke ordentlig hvem vet skal fære. Det lukker som du færen og en gøte, ok? Og nå kommer du, og det kan fære två veis. Og du vet ikke om du skal fære henda veien, eller skal fære handa veien. Mens øyne fire jeg vil ha en bibeltum i fromskånen, og kom til huset, hadde du batterien var for veik, og jeg sa ikke det, og så kom jeg til det. Og jeg helt øye for til venstre, men kanskje åtte jeg for til høyre, og så jeg helt for til høyre, og det var det skøyv. Og jeg viltest, altså. Det var, så grin jeg ødelig bygden i at jeg hørte meg viltest, det ble slik tidlig vittlast her på, men viltest. Altså, de trodde ikke, men det hendte var, jeg visste ikke hvem vi skal fære. Og 10 parster av ivast, at man vet ikke ordentlig hvem vi skal fære. Og et annet år som brukt her på en til at du følte at du rånger vi ikke bedt, ikke det du øynvever hender, du simpelthen kom her øynvevers. Du stender her på en, og det brukt her på en i Marskos 6:20, der stender at ta i han, Herodes, lusta etter honom, vær han i iva og mengt, og han domte vel å høyre ham. Altså, han kom lykke som, det end, jeg vet ikke hvem vi skal være. Og det først det som opplever ta ut i ivast. Og et annet år som jeg har på en tid at det mest simpelt enn å være råleis. At det sier, altså, hva skal jeg gjøre her på en? Ja, jeg hører at her, jeg vet ikke, altså, og så fenger vi her på en, og et annet år som brukt her på en til brukt til dem som acts, at jeg glemte å omsette det, det var apostelsåene. Men andre sier vi med Eskil, det færre vi tar imot 8 kvart at ivast. Og frummalen her er denten ikke så nekver av voika trygg som av ånga trygg, va? Jeg vil velge slett ikke at trygg var god. Og det hender, når hender det her, det hender tar vi jo pæt at hittet hans her og glemmer hvor stor han er. Og så hittet jeg heft av den heldige hvor størst alt rundt om er, og så for iven. Og et annet år, det var Lukas 12:29, det er mest simpelt enn å være i leisere luft. Altså, du var totalt mist temaet. Du var slett skatt affære. Jeg vet ikke nærmere ting å være en festlig vannlokke, men ta og i bilen først lønnjende, du kan gjøre han til kjenslene. Og så at her i Johannes 12:21, jeg bare kaller det ikke omsettet først, to hold one in suspense. Altså, det er sagt en film, og det er hold in suspense, og det er even, altså, du vet ikke, du er ikke ansvar, og at det er forskjellige vendinger av oss her at ivast.
ok? Og vi er alt veri her på et. Og til leie for jøkkenen til, men hvis det er for dere å stegge opp, så er det galt. Og tog er svære, hva er svære? Svære er færre nyer av knøyen. Så dit, til færre nyer av knøyen. Jeg hørte jo fra en unga mann som kom blant eldre mannen samkomne, og han sier, hva skal jeg får ikke troes ned som et lærerlangt. Jeg får ikke, det gjør slett ikke mening. Og jeg kan ikke trykke oss langt. Og helt eldre med sier, ok, vi snakker om at her skjøttene. Kan vi snakke på nå om til syndene som ikke valgte deg? For han sier, det er som er galt på nå. Her er øynlående synd som vi ikke valgte deg, og du klarer ikke å sikre seg syndene, eller du vil slippe henne, og tog er even kommet inn. Ser jeg dit? Og tog er even vunnet av det. Til leie er vi fer jøkkenen iv og alt det, men ta ut til her til hva skal jeg faktisk tro langer. Det som hender ta er at det er ikke langer det her som er galt. Det er det her som er galt. Ok? Tog hva var det som jeg fortalte vi søvn i Haiti til Ronja læreren først. Hva var det som gjør det månen? Da han kom til å lære først, det var det her. Ja? Og ta vi vid forelskåkene god. Ta vi forelskåkene Kristus. Ta vi liva løyve av knøvene framfor Jonom. Så gjev det mening. Så gjev det mening. Ok? Og til her tog er det så viktig at ikke bare ta vi som tar om at vi fer ut og gjør alt det her, men at vi fer nere av knøyen. Og løyve herren at hva gjør han? At løyve honom er mynd okon. Løyve honom er at, om sånn kan si, knus okon. Og kanskje for å lese disse versene her, at det får lyd til her på, så jeg ble opp her i Bibelen, Salma 2:6. Salma 2:6. Under 2-15. Her sier han, jeg røpte til god, harst til god, og han hører meg. Tann der er i nei, søk i herran, hånd min er rett ut om nattena, og i trøttest ikke. Sal min vil ikke lete seg trøsta. Jeg minnes god og djeve meg. Jeg soffer og andre min ørmakta sela. Du helder eie mine vætjen. Jeg har ikke fria mer og er malleser. Jeg hukser om farna deir, minnes årene og lengst sjøen i færen. Jeg minnes strandjaløg min om nattena, og i grunn du hjertanen, og andre min granskar. Man herren ta fær av ræka meg atlar over, og aldri at det var så nøye. Når vi er her på en, at man herren ta fær av ræka meg atlar over, og aldri at det var så nøye. Det vi alla ute vid miskunn hans herra, lyft i hans herra til evige tøyer vårner til åndsjes. Hever god glemt av være nøyver, hever han i røye lete hjersta sitt atter sela. As even at det er mist, jeg vet ikke, altså, Herren bare glemt meg, hever han, altså, halda lyftene ikke han slett ikke langer, og så sier han, jeg sier, 11, hette er til, og i meg pøyner, at høyre hånd hans haksta, er ikke som av, høyre hånd hans haksta, er ikke som av, det som god er ikke på samme måte mot meg nå, som han var av, er myskri, er vilster, mest ikke god langer, jeg har gått tråden etter langer, hva er god, hva er han, og så sier han, at vi ørende 12, hva skal det forgjøre nå? Jeg får prysa verskon herrans, tog jeg minnes under tøynen fra foran, og jeg hukser om alt versktøyt, grundige ødstørverstøyne, god vevertøyne er i høylaløyga, hver er god, så større som du. Hva gjør det han? Han får nyer av knøyen. Han får nyer av knøyen. Og ta sa han som han åtte suttje. Jo, han meste at han klarer ikke. Det er altså even var så rævlig. Men han visste at det er den mest svære vær og i nærvære gods. Og det er det samme for jokkene. Isaias, rein at jeg skulle ta som Isaias når han kom. Han skulle komme.
Men Isaias, han sa Herren, han sa han högt litt han opp. Han sa Herren, ta jeg så sa Herren, så sa han seg själva. Han sa, voi mer, til utover mer. Og ta han sa seg själva, hvor rævlig han var, så kunne Herren komme inn og rønse han, og så kunne Isaias hitja fjöldene, og han skulle si, her jeg, send meg. Så jeg dit, sa først god, så sa han seg själva, så sa han hinn. Det som vi ofta gjør vi sier først henne, så sier vi dere selv, og så røyner vi til alle gode, så sier jeg slett ikke. Vi kan ikke sitte på den måten. Du hikker først opp til hans her. Så kan du sitte det selv, og så kan du sitte hjemme. Så tar sjø han, tar sjø i han, tilbøder han, men som rivast. At det tilbøder kall. Ok? Og det avbjørende lokkere. Færre fyrst til som gjørskvalde, nena fjallet. Færre lustighet fra noen. Færre så nyra knøyene. Det gjørs det. Så kan det færre ut, og da det færre ut, så færre vi honom, og i hans herre styrk. Herre, vi takkar deg snakk fire. Hvor stør du er der? Takkar deg snakk fire. At selv om vi så veik, og gjørstjokker så tvisent, og vi får alle mulige veier, Herre, at du tål vi okken, og vi kom atle til inn, Herre. Jeg hadde minnast, Herre, at til nirja knøven, Herre, til innenfor, til framfor til Herre, at vi kunne liva løyvi, Herre. At vi virkelig kunne være til som du innskjøkner være, Herre. Vi pryser deg fire, veldig forraten du giver oss her. Jeg kommer framfor til. Kast dere nye framfor til, Herre. Pryset her og gjør til støvran, Herre. Takk for alle unge som er her, Herre, og bid for den sikning for i til, Herre, og framtid tørre, Herre, og hjelp dem, Herre, at livet i nærvær til henne. I Jesu navn. Amen. God kveld, og takk for Evan. Det var veldig dårlig å høre, og kanskje også jeg tror vi en sang, den sang som jeg må synge, jeg må synge for, men jeg hadde forbrydet vi en sang som heter I Need You More. Og det det som jeg kan snakke om, at ta ut ivast, og så affære til kletten, og affære til Jespappa, og affære til ja, til okkara trygg, altså til det som vi er, og så finne fri ut hui. Og så vil vi løyt atra retta kaos, eller så. Ja, og også, jeg vet ikke om det var snøtt, men takk at jeg kom for at jeg kom her i dag, at jeg følte at det var valgt at komme her. Kanskje selv at vi at til nekv annet som vi kunne brukt akkurat tog på i dag, etter kveld, men det er velge at halda seg til Herren, og halda seg til det samfunnet som er her, og det gjør meg også ordentlig godt at jeg var til at lena meg moter, og å være sammen, og så som skjøter Herren. Så jeg hadde prøvet først å synge I Need You More. I need you more than yesterday. I need you more than words can say. I need you more.
the song I sing, more than the next heartbeat, more than anything. And Lord, as time goes by, I'll be by your side. Want to go back to my old life. I need you more than yesterday. I need you, Lord, more than words can say. I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. I need you more than yesterday. I need you more than words can say. I need you more than ever before. I need you, Lord. I need you, Lord. Ja, så får vi att The Stand. Ja. Och det är välkomna att synja vi visste känna han och en olika och sanger. Ja. Used to be for creation, eternity within your hand. You spoke the earth into motion, my soul now to stand. And used to be for my failure, and carry the cross for my shame. My sin weighed upon your shoulders, my soul now to stand. So what can I say? And I stand with arms high and heart abounded in awe of the one who gave it all. And I stand, my soul, Lord, to you surrender all. I am is yours.
salvation. Oh, your spirit alive in me. This life to declare your promise, my soul now to stand. So what can I say? And what can I do? But offer this heart of God completely to you. Ah, so what can I say? And what can I do? But offer this heart of mine completely to you. Yeah. Oh, and I stand with arms high and heart unbounded in awe of the one who gave it all. Yes, I stand, my soul, Lord, to you surrender all. I am is yours. I stand with arms high and heart unbounded in awe of the one who gave it all. Yes, I stand, my soul, Lord, to you surrender all. I am is So what can I say? And what can I do? But offer this heart of God completely to you. So what can I say? And what can I do? But offer this heart, oh God, completely to you. Hej, ja, hej. Ja, og takk for Jan Just og Dorsta. Veldig oversamt og kjøp bådskaper. Det som får hända nu, det at jeg får komme her er nok fellesskaper som er baser ut gansjene. Da kommer jeg lykke at se hvor du og hva du og ja. Og Kare skulle just komme opp nå. Og stannar. Her, ja, han er her. Og at når jeg har vært, så kommer Peter at enda i bøn. Så lykka, jeg glemte å si at i början til at oppja, badnan synger bønerum.
Så, Karin? Ja. Super. Tack för det. Deilt at slik størst jeg, og deilt at nesten så gjør det kan. Ja, men det er godt. Tid. Tid er ganske lagt mest til at vi har noen baser i gangene. Og til er mye fellesskaper i Färjön som virker forskjellige steder. Grønlandet og Øysten her i Färjön og rundt i Heimen og Øysten. Eller føringer som er vi og i internasjonale fellesskap. Det som vi husker til er at de kommer opp her nå, så får det lykke 1 minutt, angsthet for i parst. Her det lykke for å presentere seg selv. Og tanken er at de lykke for å sette andre dag, så de korrere, og hver de ombåa. De skal kanskje si at jeg øyta, så sier de hver fellesskap de i parst, og hver han stender. Så er tid ordentlig velkommen i pausen som kommer nå, og øysen i morgen, og er at øysen hvis jeg er her. Jeg får jo helse på deg. Ikke på hva det her var standande. Det her var traktater og faltare og videoer køyrande og alt mulig. Så det kan suttje ordentlig om hva de gjør og hva de om. Og en grunn til det er her, det er at tid har mulig å være vi i sånn arbeidsmann her. Jeg får ut og være passet. Så jeg hadde hvis vi gjør at de kommer opp her nå. Det er godt å komme alt de som er i basen nå, men bare øyne at de får lov å snakke for å gå en base. Et eller annet alt kveld. Eli kommer, og hinner øysene, Eli til er NTM, ja. Hvis hinner basen øysene kommer opp nå, og så slipper andre som jeg ser i mikrofonen, nei. Så får mikrofonen for rundt. Så får det cirka 1 minutt for hver basen og fortelle hva det er, hvordan det er øyta, og er det? Det er nok snakk. Og heter ikke til morgen, annen kveld, har vi noen andre som ombor basene, som også for å være her. Men jeg hadde vi gjør det bra innenfor. Hva enda blir jeg vet? Hva var det jeg lovet? Ja, vi begynner enda. Til ordene, tid. Ja, og fikk det David som jeg sier, vet ikke? Hvis du lukker å fortelle hva det er, navn, og hvis bare annars snakker, så kan du presentere hin. Og hva er det dumme og alt det der. Ikke for lunsj. Kjør sånn. Stittla i med hesmene for å være sørst. Jeg er rått gårdlykke. Og jeg er på i Atlantic Mission og levenar som er vant vi nok. Atlantic Mission er for ung, fra 16 år og eldre. Vi fyrer ferier til konsultet her ivre. Vi juvel og i aprilmanna og i Svørrike. Det var ikke juvel i august. Så man er velkommen. Og levende Sjågrønlandet, her kan man komme en sommerferien for å hjelpe til praktisk, at gjøre mat, eller male, smoja, og noe sånt. Og i sommerferien kan man komme og hjelpe til i badnelevnen. Så kan man slå et bæg sammen og gjøre alle døgnet som man vil. Kom over høre mer. Torvald der atre, han vil reise ned i skolen. Spør han alt mulig. Ja, jeg heter Maria Pedersen og heter Helene Olsen. Og vi på OM-basen til seg, ja, OM kjenner de fleste fra Teen Street. Det fra siden morgen til. Men OM virker i over 100 London, så hvis de da hukser om man får ut, og kanskje ikke hukser, ok, 2 år gjør lunge, eller alt mitt liv gjør lunge, så kan de komme forbi til det nekver stort til med å legge øysene, som man kan høre om. Og om hun er ikke forskjellig, så til det velkommen forbi. Vi er og på et vi uthårene, faktisk. Så, opplagt. Jo, jeg kan si at jeg er det er vi. Jeg er Andreas Magnussen, og jeg er nødger i Teen Street-nevntene. Så tog jeg da Margaret som slipper å fortelle sin morgen om hva Teen Street er. Woohoo! Yeah, jeg heter Margaret. Vi er om på Teen Street, og Teen Street er en pastor av OM. Og så kan man også hva er en leva for tannange, nekka vi misjoner gjør, men OM hever en vision statement, alltid det. We want to see vibrant communities of Jesus followers amongst the least reached. Altså vi ikke så ikke sprellivende samfunn av Jesu etterfølgeren mittelen til minst nådde. Og Teen Street er faktisk en leva
det vet jag att det leva tja OM till att fyra röjka tickon som är tryckvande affära. Så att det verset som jag kan just ha brukt eller som man för brukar morgon färd till Jude Jerry att lära sig att faktiskt att lära sig det är faktiskt det som tinsrit och snurr och ska lägga finna det som och det som tinsrit det är en allt leva och vi arbetar samman vi samkommun och kyrkan och jag ska levna vi röjn eller vi inte att etcha av förskon etcha och utbyggva och att männa kristna tonåringar till att fylltjast vid Jesus och att ändå Jesus i synen tjänstliv eller synen näromkvarv och det är det som tinsrit egna snurrsjön så att jag kommer till tinsrit och har det bara mega cool läckerst så är det faktiskt en nekvdjupre mening ut till jag vet inte att fyra gatikon att ändå Jesus ännu mer vi tycker tjänstliv och att motivera tickon till ösning affära långt ut och tinsrit vi efter sommar 1-8 augusti i Oldenburg för 13-16 år gammal och att som äldre kan sjön hjälpa till. 2 minuter varje. Ja, det är Eli Kristiansen är på i New Tribes Mission. Peter Bjartnaskor han är i Polsen han resten vi. Och vi New Tribes Mission är en fällskap som har till ändamål att ståna samkommer här som unga samkommer är det i lötena. Och samtidigt som att man arbetar vi tog som är börja och kan ta mest till rulla ringt och till strava och så att här påskrabben jag just om att bya till rulla tutningar mycket så kanske hvis det inte är klart till affära så är en stor uppgave att bya för till versen så det dit att välkommen att jag ska få mer kunder komma ta sig vi och vill gärna svärda går spårningen och vi har en elev som är så här som vi brukar vikskifta på att kunna mer om vad New Tribes gör till i Catalina Reach hon är i marsmånad så är vikskifte 1 mars och vi skipar för en fer här det görs några grar vi gör det att kommande år. Tack för det. Jag heter Maria Läsne på i Repta och ta känna till sikt de flesta jag vet från Sätikon de flesta här västra. Men jag vet inte om det har också om det att Sarepta är nog det största evangeliska arbetet i förrjön som det här var. Här är och ändamålet är vi Sarepta är det samma som det var i över 30 år att vinna böten och ung för Herren och att lära det upp i öronen och till det så jag bruk för starsfolket bruk för en 1000 starsfolkon på sommar. Det är då 23 elever av skronne och ingen är blivit avlust än och det är och folk till sända bötterna till sig elever. Östensarne som inte kommer i sundagsskola och nekv bötten kommer väster som inte hör om Jesus i dagligdagen men föräldrarna sända dig till Sarepta och ta det och görs det så kunde vi fortälja dem om Jesus och ölen som blev frälst i Sarepta så och det bruk för ödlen gavon allt som alltså att vi kunde ödl brukas där och det bruk för ödlen ödlon som sagt 1000 tillmeldingar på sommar och så att det är viktigt att huxa om hur tutningar mycket det är att vi kunde komma västra så att böt som kanske höra minne om Jesus i förrjön att det kan vara möjligt att lever inte skulle bli avlustar och att böten inte skulle komma på lista men det kan komma väster Karman är blind så gåver men det bruk för starsfältje och bon och lojaron och bruk för det kan ödlon så färre eller komma. Jag har formar vatten Schalt om jag kan just det druckit så där så. Du failar inte, ja? Den närmare är skilja att man inte har ordat torr. Jag låter Pedersen om på juvel 2. Och en ut hör vi här i kväll att bara fortälja en söva. Och i Gangamjot var en jenta och på
en 19-20 år gammel. I 2016 kom inn til deg. Køkken la en bibel. Mamma hennar som har vært ombord i Vel 2 har finnet en bibel, en grønlandska. Og hentan her gentan, hun begynner å lese biblene. Og de kjenner skriftsteg i Hebreabrevet 4:12. Til årgods i livande, til kraft, til som er tveegja svør, og til ferie i jøkkenen, kløyver, sal og anda, lir og merk, og dømer hoksaner og ra hjertans. Den her gentan hun leser, hun kommer til trygg. Hun jøkkenen er til livande år. Og hun finner eisen det at hun er lest døypa, og sedan ble hun så døypt i nok, og i missionssamkommen her. Og i Aachan kommer hun å prate med Ola Steinberg om Borgevil 2, og tar en ser baten, så blir hun alle rørt, og får en bor og prate med Ola. Og hun blir så tolker, og til hun tog flåtande dangst, og til en trobleidje til Grønlandikon, der til øyla fire som då dangst. Og hentan her, til papjanar er vært politi, eller politi i Grønlandet, og er danskere som då er flåtande dangst, og er en fine tolker. Hon kom så vi opp til Lodesett, og i Aachan, og i år kom vi atter fra Lodesett, og helt til den norraste punkt i Grønland. Den norraste boplasset i danska røysen, og så nere atter til Lodesett. Ensamma tolker, og klarer det fantastisk. Hon var eisen bil til samtaler, hun er kvik, og hun gjorde en 1 år gammel, og hun ble frelst og gjøkken til livande i år. Og det som oppgaven til åkken til at djeva bibler ut og prædike evangeliet, og vi tar eisen djev nekvar badnabibler ut. Men da vi kunne sutja da og gjøre den her ivre som vi tar basen til åkken. Og til nekvar ommer og appar som jeg finnes av badnabiblene og leser der så fyrir bøtnen, og til en kona i Nok som heter Helena Jensen som omsetter disse badnabiblene. Og det finnes det en app til det grønlandske biblene, og det fikk ikke videre for i år fra Nils og i Estergrønland, Nils Wang. Så sier jeg, hvordan får jeg inn av min telefon? Ja, det visste jeg ikke. Så vi klarer ikke å få et her iver. Så kommer en 12 år gammel jenta. Jeg sier, klarer du det? Jeg spurte han bare stortleika. Jeg kan prøve, sier hun. Og etter så kom han av min telefon. Og teknisk er det vel 4 bøttene, lykka vel 4 som det er føreska, men det er bare ett mal, og det er alltid 50% av grønlendingen som bare då er grønlendingst. Og til å lese det i øyligt. Så videre kom her i kveld at etja omkron som vi finnes på fra herren at komme vi og vel 2, og til noen tross av Karsten Hansen. Til det velkommen vi til åkken av basen. Takk for det. Hei, jeg heter Helge Johannesen. Jeg er 1 år gammel. Jeg er omboi spurninger omboi GLO eller tilslig Siksberg. Jeg har også et GLO-mersker ute, og et tilslig mersker. Så jeg er nærminger av Tilslig College, og jeg er kommet her at løse Tilslig College for tikkene, og håper jeg får så nekvi som mulig. Det er ordentlig døylt om at du kommer til Tilslig College. Trobladjen er at det huset bare 30 folkene, så det må være kapping. Jeg er den lille basen her på en. Og man sier det så løs i Bibelen at tantikken som setter seg lokk skal være sett høyt. Så jeg håper at det er for å komme kappast om den lille basen. Det er alt skal slippe Tilslig College. Jeg skal være glad i morgen om at de kommer her i. Jeg heter Høggen Johansen. Jeg omgang fellesskap, en tjeneste. Jeg faktisk vi
tror jag var nog som jag om en dagliga dag. Det är religionscheck. Här vi brukar nät i helt otroliga jag. Hvis jeg kallar det en heite, så er det kristendommer sværer. Vi drakte på Facebook og bloggen, faktisk flere søgn av Facebook og YouTube-eisene. Det krever av tog, og her får jeg tjekk fram, og nek skriving, og nek attersvær. Annars så er det feir, hva skal man tro over skola. Det er en havn som ikke er så øyla støver, alltid kallast unge tro over, ja. Og en av vågen i eisen til for unge folk som vil lære tjekkast og samskifte om evangeliet og så var. Og så er det som kallast bare troer skolen til man er vaksen. Han er ikke veldig en tøyne om at man har fått en gang datter. Så det er det som er faktisk vi. Jeg er ikke alt tilfære vi igjen. Det er veldig fikk tøytla for livet. Men det er veldig morgen. Men velkommen i å reise til å ha spurninger om det. Så til det. Jeg vil begynne med å si halsen. Vi bruker til land noen her som vidvirker. Og det er praise God and praise God again. Det sier bare vaksen og bød. Alltså hvis jeg får en mikrofon i hånden, så tar jeg også til det. Jeg heter Jonna Hansen, og jeg er jo sammen med Annika Høy. Og vi arbeider for en fellesskap som heter New Life Africa International, NLAI, som vi vanlig kaller det. Og det er au pair i Danmark som heter Susanne Life, som begynner etter verset for 25 år siden. Og hadde jeg selv bo her i 24 år, men er ferdig nå til Danmark skal etter bygge, men stadigvæk har de fingrene på pulsene, eller ja, de arbeider vi i fellesskap nå. Og det er en fellesskap som har vært skole, og Badnahøym, og kristsenter, og alt først mann. Men det som vi vil først på ljøse, at det er at vi tar en skole ut av en losseplass i Østene. Og her har vi akkurat vært og tidlig mynter Jeg kom hjem akkurat for første døgn siden. Og da tok jeg disse myntene av bøttene som fer i skole i januarmåned. De er 4 år gammel, og de har alt bruk for hjelp for å kunne være i skolen. Og de har hjulpet fra barnehageklasse opp til 8. klasse. Og det er bare 8 år siden jeg begynte i Felt Kenya, og jeg har vært 16 for nå. Annika akkurat började. Jag vant att hon var ofta just. Och så är det kvar färra. Jag har alltid varit så gott sagt och kväll där jag kan just. Och jag kommer också med att verset att tog inte så han är så är det vi till Jesus hemma. Och så kommer det också att var Jesus i Jesus hemma. Han check och hjälpte gör det väl och hjälpte ödlon. Och det är inte i ösna värre vi mun löv att jag kan färra ut og omfavne disse mennesker som ikke kan skal ha en rødt og ikke ha en nækka. Men at jeg kan komme til førje vi bøttene noen tja, mammen som kommer ut av losseplås her, vi var lukka spent, at vi tar av badslappen av skolen. Og at jeg vil gjerne være rødt for at jeg også kunne få hjelp til at kunne gjenge skolen. Og til er velkommen til basen som vi tar utenfor her. Og velger at jeg kunne ha bad, snett å si ganske, men ofte feller man for øynene badene som man vil stola, og det kan også være flere om øyebad. Og man kan også være ut til Kenya, men da skal man være 20 år gammel, og så kan man være her og hjelpe til i en 30 måneder alt det er. Men annars så vet jeg at jeg vil klakse kan være her langt og kjenne til fellesskapen, og det har vært utgjort alt til løsene. Och då man kommer till Kenya så kan man färra bara för att sucha, men man kan också färra för att sucha vid hjärtans eja. Så att man färra verkligen en nej för det som folk någon. Och för de bötten som man vet inte har när kan gå an så det är välkommen till att stola. Och bara ända vid versen och ge vad Herren och veten i hand. Han ska göra det. Super. Ordentlig cool. Tid. Hest falskene for å være i kveld og i annen kveld. Hvis basen er ute. Det er ordentlig cool at det tid. Om ikke annet så hukt i den veien. Og det er enda bedre at det er ferdig vil halse på deg. Eller sikkert det her var bjøa. Nå er det selv lagt et år av det.
Og det av i omkring at for halt sig færre, jeg prater med deg. Det bor ikke alltid. Nei, ikke fast, nei. Får jeg til tid. Takk for det. Ordentlig godt. Ja, jeg skal nevne noe annet fra tredje. Arnbjørn sier det. Jeg bønner rom er oppe. Vi må ta oss av jankron og bia seg av jankron. Eller bare peile av hva det er. Hva det snakker om bønner. Så er det velkomne for opp her en tur. Og så skulle jeg nevne, fikk jeg vite, at i morgen er Q&A. Det sier man nu, man vil komme her, så får man spørre spørninger, ta for at noen av timene sitter her, og man kan sette noen spørninger, og vi får sette noen spørninger, og tid for å kunne sette noen spørninger til SMS-skipan. Så er det noen spørninger som tid kan skal ha, så kan de spørre. Det er døvere. Ok, så ferdig. Så var det her, Q&A, og så var det drekka mot at nei, man kan også snakke med deg, prate med deg. Det var det her. Takk for det. Varsågod. Sier ikke klokken. Klokken 1:30, ikke? Er du her? Hei. Døvre? 1:30. 1:30. Christian tolkar. Nu man tolka at han sier kvæd. Og så man tolkar. Hva ikke det? Ja, det går ikke. Takk for det. Hello. Jeg skal være en av bønn. God, ikke takke deg for kvalitet som vi har vært. Vi kunne samles om en høyre om te. Og takk for alle disse fellesskapene og alle disse folkene som kommer her. Som ikke at røkke folk uten året, at vi har brukt det her. Og takk for Østninga just som tungt jeg kom at døyløsene, at jeg har år for åkken og lære åkken om det. Jeg ber for at du kan sikne kvalitet, sikne hva ønsker inn i her, og de som ikke kan komme, at du sikner åkken ødelig, at du hjelper åkken at komme og kjenne til bedre, og gjør åkken så troende, at velge kjenne til. Og jeg ber for at du bruker åkken og hjelper åkken at få den i hoven, så troende er veldig brukt at her er her. Og sikna bara nu så frilöna så här nu och vi åkon och jag hoppas att för iver och ta så vi kanske se fällskap ner om kanske också som to vi bruka åkon i framtiden här. Sikna gott och i Jesu namn. Amen. Thank you. Ja, og hvis nekker i vas, så drekk opp, ja. Hei, vi blir alltid klokkan 11:30.